Hvordan oppfatter du kampen? Nei, det jo... Vi blir kjørt rundt, men moro å spille uansett. Så fikk vi et mål da, på to ledelsen, så det bra. Ja, men du jo gigant på banen uansett da. Ja, det dine ord, men det moro, moro å høre det. Så ja, det helt greit. Men når dere ikke vant, så det greit nok for deg personlig at det Vålerenga som går videre til andre runde køppen? Ja, det bra. Det blir det få på køppfinalet. Så det har vært moro. Hvor god synes du Vålerenga var? Det skal kanskje være enda større forskjell på... Det burde være større forskjell, synes jeg. Selv om de har mye ball, men jeg tror de skal være litt bedre. Men klart, de senker seg når de møter et fjerdesonslag. Men ja, moro var det uansett. Ja, altså, så mye folk, Agit! Ja, det ikke ofte det så mye folk, det jo aldri. Det jo 200-300 på kampen, så nei, det moro. Jeg gratulerer med dagen, jeg. I like måte.